Kjære alle sammen, på Kvæfjordheimen, Husby og på Boas. Og eventuelt alle andre som måtte høre på. Velkommen til en ny andakt. Og vi ønsker hverandre vel møtt, som vi gjorde sist og som vi bestandig gjør, med nåde og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Tilbake feire påske, feire hvor Jesus, om det er så mye å feire at Jesus ble tatt livet av på korset, men vi har fått feire oppstandelsen. Jesus sto opp fra de døde. Så møtte han sine kjære og de som hadde stått han nær like etterpå, og han var sammen med dem i ganske mange dager. Forrige uke så var det også Kristi himmelfartsdag. Da tok Jesus på en måte endelig avsked. Han samlet disiplene og snakket til dem, og så ble han rykket bort i skyen. Han ble borte for dem. Det ble fravær for disiplene. På samme måte som vi også i denne tida som har gått nå i de siste to månedene, og velsa det, har kjent på fravær. Vi har ikke kunnet vært sammen så mye som vi hadde ønsket. Det har vært fravær fra familie, fravær fra venner. Og det har vært et savn, og det har kanskje også kunnet kjentes tungt. Disiplene kjentes det tungt for når Jesus ble borte for dem, når han døde. Men så var de også glad og takknemlig for det de hadde opplevd og fått hatt sammen. Vi kan også se tilbake på mange ting vi har fått hatt sammen og være glad og takknemlig for det. Og så nærmer vi oss nå mot pinse. Og Jesus, han hadde lovt at han skulle sende talsmann. Selv om han selv ble borte, så ble det noe som kom i stedet som skulle få lov til å være sammen med disiplene. Og jeg skal lese fra Apostlenes gjerninger i kapittel 2. Da pinsedagen kom, var alle samlet på ett sted. Plutselig lød det fra himmelen som når en kraftig vind blåser, og lyden fylte hele huset hvor de satt. Tunger som av ild viste seg for dem, delte seg og satte seg på hver enkelt av dem. Da ble de alle fylt av den hellige ånd, og de begynte å tale på andre språk ettersom ånden gav dem å forkynne. I Jerusalem bodde det fromme jøder fra alle folkeslag under himmelen.
En stor folkemengde stimlet sammen da de hørte denne lyden, og det ble stor forvirring, for hver enkelt hørte sitt eget morsmål bli talt. Forskrekket og forundret spurte de, er de ikke galileere, alle disse som taler? Hvordan kan da hver enkelt av oss høre sitt eget morsmål? Vi er partere og medere og elamitter, folk som bor i Mesopotamia, Judea og Kappadokia, i Pontus og Asia, Frygia og Pamfylia, i Egypt og i Libya-området mot Kyrene og innflyttere fra Roma, jøder og proselytter, kretere og arabere, og vi hører dem tale om Guds storverk på våre egne tungemål. De visste ikke hva de skulle tro, og forvirret spurte de hverandre, hva er dette for noe? Men noen gjorde narr av dem og sa, de har drukket seg fulle på søt vin. Ja, de var forvirra. De hørte sitt eget tungemål, men det var ikke noen som hadde drukket seg fulle på søt vin. Det var Jesus, og det var Gud som talte gjennom den hellige ånd. Og da startet også den store vandringen for å få fortelle Guds ord, fortelle om Jesus rundt om i hele verden. En vandring som har vært helt fram til nå, som gjør at vi også kan dele Bibelens ord sammen, også på denne måten, både gjennom å lese fra Bibelen og også gjennom å synge sanger. Det er flott, og det skal være til styrke, til glede og til rettledning og oppmuntring for oss alle sammen. La oss sammen be, Fader vår. Fader vår, du som er i himmelen, helliget vorde ditt navn, komme ditt rike, skje din vilje i himmelen så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld som vi også forlater våre skyldnere. Og led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det vonde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg sin fred. Amen. Og da skal vi fortsette å synge. Og vi fortsetter å synge «Kjærlighet er lysets kilde». Og i boka, sangboka, så står den på side 250. Thank you.
Og så må vi avslutte med en sang som for så vidt også har med pinsedag å gjøre. En god melodi og en enda bedre tekst.